Jegor ombord i bryggen Albertine. Ja, der er der, hvor hjertet mitt er nu. Jeg synger sånn til denne lille damen. Hun er jo der, og jaggu er hun her. Jo, ho! Ja, slik som dagen her i Bergen by. Hun sitter vel langt fanevoldt inn i fjorden og dundrer i vei og brenner vin og øl, ta-la-la-ri, ta-la-la-la-ri-ja. Nå ser du skipper Vosse, John. Han har nå altså telefonen helt i bånd. Og der er sessen min. Og den er kun til meg. Og her borte, her bor Hinmann. Vi går ombord i bryggen Albertine. Så nå stikker jeg faen i voltesjøs. Ja, det gjør jeg det. Og der har jeg min båt nummer to, ja. Og dette er jo si for fitti fandrømda meg. Du. Tarallanillaneia. Råska mi på tur med seglbåt nummer tre. Trallalei, så det blir gøy. Å kjøre Sognefjorden, da blir det faen ikke trygt å være på verket. På Hermansverket kommer vi nå innover, og da blir et himla liv oppi der. Og der har du mausefitta som står og skriker, og skal nå få en haglading midt i trynet. Over ut! Jeg kommer på en audio. Det er faen ikke enkelt å være meg som må leve sin gris i lag med all slags folk her i Bergen. Banner jeg suppegjøkene som ikke kan lage skikkelig biler. Slik jeg må tøyte. Nå har jeg fått med nytt hotell. Ja da, så dette er nå bryggen Albertine. Og her ligger jeg og koser meg med meg. Så nå er det nu, det er jo det er, ja. Så her kan du vaske ræva di oppi her om du vil. Da-la-la-la. Ja, her kan du sove og purke. Nå driver jeg tørker ut av denne køy. Det var så vått, jeg glei jo rett på gulvet. Jeg svømte rundt de oldene, de herlige deiter, la-la-la. La-la-la. Her har vi handlet til helge, kyrker og gare her i bein. Det er faen ikke annet brus, og jus, ingen mus og fyrstykke. Og her oppe, faen det her da. Og her er pipa, makrell, potekake, brød. Faen, det faen ikke noe... Alt brød som må kjøpe meg. Faen i helvete, må dette noen peine nye kjølsvinner. Dette helvete svinet her nye, altså. Prøvde å mate deg hele dag. Så nå vil jeg peine pølsebrødet min nå. Jeg smatte inn under her nå, så ligger her baki. Ser du da? Der ligger kjølsvinet mitt. Her har jeg drivet og lagt opp nye ledninger nå i dag. Og bygd om...
spant det her lite grann. Nå skal vi snart lalle nytt golv her. Ja da, og slik med gamle dager her i Øste Mongolia. Det blir ikke bedre når vi kommer hit til Afrika, sier jeg. Da får vi hitte røv vi var på kvart og slinge. Da slipper vi å føre om i vien for alle greisene inn i Oslo. Slik er noe da. Jeja, men sånn. Der-la-la-la-la-la-la. Her gav deg både mjelk og suppe, ja. Her det faen ingen alkohol, nei. Det jo bare slåra ned på leikang og sier da. Der-la-la-la. Å, fytti rakkaren. Dette her skal nå bli liv. Og inn i kjøleskapet her sitter ei rotta og far nå bæra kola trallala hei ho ha. Og her har vi mykje løge som vi kan gjøyma inn i her til lytte deg. Lalalai, lalalalari. Og her skal du se, du bonde jomfru der, her har vi mykje løg inn i skuffa, jeg har faen ikke en butikk eller noe ting, jeg har en banana hos en liten lastbil, så kommer nå fram, der jeg vil, en annen dodge fitt av kjøpt på Leikanger. Jeg vil jo faen meg ikke gå over det hele tiden, nei. Så det et helvete å ikke ha bilstand her i Bergen by. Klikklikki. Men det no faen ikke noe nå når jeg skal kjøre. Nå har vi kompass og kart og plotter inn. Så da brenner vi og går over til England. Og da kan vi kjøpe. På vin og brenne vin, så kan vi smugle heimete til Bergen. Og da var det faen ikke godt å vite hva som skjer. Nei. Banna pager det slik ut Preussen, Einar Rose og Leif Fyrste på en gang. Han bare sluppet i. Men det faen ikke lett å bli oppdaget inne i Sogn. Da gav han bare for lut og kaldt vatten. Ja, her på Øftekøyen der oppe skal du ligge, sier jeg. Og Nistekøyen der under Midtkøyen, hva skal jeg ligge? Der skal faen etter meg og få ligge og Monika og så han bilmekanikeren. Som er større meg her. Jævlig høyt der oppe, hva sier jeg? Og inni der, skapet her. Ja, der får de jagger.